Ja, jeg har vært veldig opptatt av det, eller vært veldig redd for å smitte andre. Og det er jo liksom nå en veldig tung bør som jeg føler har falt av mine skuldre. Fordi at det viser seg jo nå at den kombinasjonsbehandlingen som man gjør da, uansett hvilken type kombinasjon man får, den altså ikke nok med at den holder hivviruset i sjakk. Hvis du går på det som blir omtalt som velbehandlet hivinfeksjon, dvs. Si at når man måler virusmengde i blodet, så kan man ikke måle det. Det er liksom definisjonen på velbehandlet. Og det er også nå blitt veldig grundig dokumentert at når du er på det nivået, som de fleste blir når de får de riktige medisinene, så kan man heller ikke smitte andre. Jeg hørte om det første gangen i 2008, hvor det var en gruppe sveitsiske aids-leger som skrev et manifest og basert på sine erfaringer at de hadde sett at med velbehandlet hiv så kunne man ikke smitte andre. Det var jo på det tidspunktet nesten for godt til å være sant, og det var også veldig mange som bestred det. Så for eksempel på den store internasjonale AIDS-konferansen i 2008, så var dette en av de store snakkisene, og det var et veldig kontroversielt tema, og folk trodde ikke på det, eller ville ikke tro på det. Men det har jo vist seg i ettertid at den ene store kartleggingen etter den andre viser nå at det faktisk er sånn. Altså nå er det veldig grundig dokumentert og hevet over enhver tvil at null er lik null, altså null, null virus er lik null smitte. Og det er jo kanskje noe av det mest fantastiske som har skjedd da, i løpet av de 30 årene som jeg har, eller 30 pluss årene som jeg har levd med hiv, at plutselig så vet jeg at jeg kan ikke smitte andre. Da slipper jeg å være redd for å smitte andre. For det har jo ligget der som en sånn mare. I Norge har det også vært sånn at det har vært straffbart å utsette andre for hiv. Altså ikke bare smitte, men å faktisk utsette andre. For vi hadde en bestemmelse i straffeloven som sa det, som nå heldigvis er fjernet. Men den har jo også preget livet til mange av oss, da, fordi at en ting er at du var redd for å smitte andre, men du kunne jo også faktisk bli anmeldt og straffet.